Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til leksjon 3 i Learn Masterclass med Finn Myrstad om privacy og deceptive design. Vi har snakket om grunnleggende konsepter i leksjon 1, og vi har gått gjennom en del konkrete eksempler i leksjon 2. Og Finn, nå skal vi snakke om hva kan vi gjøre? Hvilke verktøy eller metoder ser du for deg som konstruktive og konkrete muligheter? Og jeg håper vi kan snakke både litt nasjonalt, med Norges unike utgangspunkt, og internasjonalt. Der har det vært en del dilemmaer som du nevnte selv hos politikere. Ja, men hva kan vi gjøre i lille Norge? Ja, men vi kan gjøre noe i lille Norge, og så må vi tenke stort også, sånn som dere gjør. Og så håper jeg at vi kan snakke først utifra individer, men etterpå også gi litt inspirasjon til våre regulatører. Mm. Så hvordan kan forbrukere beskytte seg selv? Nei, det er et godt spørsmål. Jeg skal være veldig kort, men jeg husker, jeg tar en personlig anekdote til å begynne med da. Fordi det er litt privat egentlig, men det går jo for 4 år siden, så skulle jeg få barn for første gang. Og da prøvde jeg å beskytte mitt ufødte barns privatliv og personvern, og mitt eget. For jeg vet at markedsførerne som sporer oss, eller selskapene som jeg har snakket om før i dag, de er veldig interessert i å identifisere folk som går inn i småbarnsfeller. Eller småbarnslivet, alt dette som. Fordi vi kaster penger på alt mulig, fordi vi er ammetåka, og vi klarer ikke å se rett, vi vil bare at barna våre skal ha det best mulig, og vi kaster penger på ting. Så jeg visste det gjennom jobben min, så jeg gjorde alt jeg kunne for å skjule mine spor. Så jeg opprettet da en privat e-postkonto, helt kryptert. Jeg opprettet en kryptert chattetjeneste, jeg ble med på en kryptert chattetjeneste, fikk flyttet masse chat, med familien min, venner og sånn, og derfra Facebook og over dit. Jeg begynte å bruke personvennlige søkemotorer, for du kan jo bruke andre enn Google, som ikke nødvendigvis sporer deg, for eksempel DuckDuckGo igjen, og du kan bruke nettlesere, for eksempel Vivaldi, eller Chrome, eller Brave, det er ikke Chrome, jeg mener Brave, ikke Chrome, Chrome er laget av Google, sånn at du prøver å flytte deg ut av det her universet som tech-selskapene prøver å fange deg inn i. Jeg blokkerte annonser og prøvde å ta nei til cookies og så videre. Jeg gjorde alt innenfor min makt for å beskytte meg. Og det her er de tipsene jeg gir nå, mener jeg faktisk er gode på individnivå. Man bør prøve å bruke konkurrenter, man bør prøve kryptert chat, man bør prøve e-posttjeneste fra, ikke fra giganten og så videre. Det er god digital hygiene. Jeg slettet apper fra telefonen min som var eid av Google og Facebook. Det her var selvfølgelig veldig upraktisk, for eksempel en Facebook Messenger, hvor veldig mye av kommunikasjonen min pågikk, fikk jeg da ikke opp meldinger på. Jeg kunne gå på nettsidene til Facebook via PC-en min på jobb, men det ble jo veldig litt mindre dynamisk. Men alle disse tingene er ting som jeg vil anbefale folk å gjøre. Men på tross av alle de tiltakene jeg gjorde et par til, så fikk jeg en annonse på Facebook 2 måneder etter datteren min ble født, som var rettet mot meg som far, og det var noe en ting, men far til en jente. Og det sa til meg at her har noe skjedd. Jeg har gjort alt jeg kan for å beskytte personen mitt, og for første gang i mitt liv så får jeg reklame rettet mot meg som far til en jente. Jeg har aldri fått det før. Så her har noe skjedd. Så for meg så viser det at datalekkasjen hadde skjedd et eller annet sted, de hadde fått vite om det. Jeg vet ikke hvor, jeg vet ikke hvordan. Men til det viser at det begrenser hva vi kan gjøre. Men jeg vil ikke ta mot det fra folk. En bør gjøre disse tingene jeg har sagt nå, fordi det reduserer det digitale avtrykket. Men en kan ikke logge helt av, tror jeg. Vent litt. Reduserer digitalt avtrykk. Ja. Der kan man også gjøre en del ting med å bare ikke poste mer enn absolutt nødvendig, og så kan man kanskje forvirre litt også. Her liker jeg å tenke litt tilbake til Alan Turing og Imitation Game-filmen blant annet, eller, ikke sant? Når de klarte å dekryptere Enigma, så ville de ikke at tyskerne skulle vite at de vet. Og da måtte de ikke bare beskytte hver eneste britisk alliert skip som skulle skytes ned. De plukket ut bare akkurat så mye, sånn at tyskerne ikke skjønte mønstret. Og at de har blitt avslørt. Og av og til lurer jeg på om det er bedre at vi driver med litt sånn confusing positioning og information. Kanskje du skulle bare postet noen bilder av noe
noen gutter og noen store barn og noen og forvirret algoritmen. Det det ene jeg lurer på. Og det andre jeg lurer på at en del av disse tingene du snakker om, du snakket om kryptert chat. Du snakket om bruk konkurrenter til Google, eller de største plattformene. Så husk, du sa en ting til. Ja, altså nettleser, søkemotor, og kryptert chat, kryptert mail. Du kan også bruke sånn virtual private networks, såkalt VPN, for å beskytte trafikken din. Der det dessverre mye bandittjenester ute også, vanskelig å orientere seg i det markedet. En kan jo også endre på innstillingene på telefonen sin, sånn at den deler mindre aktivt med alle appene. Det som litt utfordringen der jo at noen apper fungerer jo ikke uten en del informasjon, fordi de nettopp har bøndlet alle tillatelsene i en, for eksempel. Så du, Google Maps et perfekt eksempel på det. Du må gi fra deg lokasjonen, eller må ikke, men du, det gjør det jo mye enklere å gi fra seg lokasjonen, men da gir du også fra deg lokasjonen som de kan bruke den dataen til andre ting enn å bare vise deg veien til bensinstasjonen når du er ute og kjører. Så en ting å skrive en liten sånn checkliste på dette, og kanskje forklare folk også hvordan de gjør det, for jeg tror at vi har tapt omtrent halve publikummet vårt i dag når vi nevnte kryptert chat. Går du på signal, eller går du på Vergi, eller hva søren betyr det, ikke sant? Og hvor lenge det før den effekten også borte, for alle på... på signal og så videre. Så jeg tror at dette her verktøy som krever litt digital modenhet, og da, vi ikke helt der, så kanskje det å bare lære seg disse begrepene et godt første steg. Ja, og det det som litt av utfordringen. De aller fleste i Norge har mange andre ting å tenke på enn personvernet sitt. De skal tenke på å betale strømregninger, de skal tenke på å sette mat på bordet, de skal jobbe, de skal tenke på gave til bestevennen din. Altså, du skal hvile, du skal ha det gøy, du skal trene. Altså, du har 100 andre ting som kommer over i prioriteringslista, naturlig nok. Fordi personvernkonsekvensene vage, de uklare. Det har tatt meg 8-9-10 år i jobben min å forstå hva konsekvensene potensielt kan være. Og så er det uansett låst til de store tjenestene. Selv jeg som jobber med disse tingene har ikke logget av fullstendig av Facebook. Jeg har ikke Facebook-appene på telefonen min lenger, som massivt upraktisk til tidlig. Men jeg har ikke slettet kontoene mine, for da mister jeg kontakt med venner og familie. Og der kommer jo det over i det som vi også skal snakke om etterpå, eller nå kanskje, at du må på en måte supplere de individuelle valgene vi kan ta. Altså, vi må alle ha litt digital kunnskap, vi må alle ta en viss ansvar for vår digitale sikkerhet av personen. Men på et nivå så trenger vi også at vi jobber, at myndigheten jobber med det her, selskapen jobber med det her, organisasjoner som får brukerhold jobber med det her. For det, jobben kan ikke gjøres alene av individene da? Jeg synes dette her et veldig godt eksempel i tillegg til det der DNA-eksempelet ditt, ikke sant? Og litt sånn, hva skal staten bestemme for vårt beste? Jeg husker da jeg flyttet til Norge, så var jeg egentlig helt sjokkert over tre ting. Det ene at ingen røykte, alle brukte bilbelte og alle betalte skatt, ikke sant? Og Norges, det noen som plages av en sånn type overformynderi av staten, ikke sant, som mener noe om hvor mye du skal drikke og så videre, men det klart at hvis vi har felles ansvar og felles budsjett for helsa vår, og så, individuelle valg påvirker fellesskapet når det så mye fellesskap, ikke sant. Og dette her kommer til å gjøre seg veldig tydelig i den digitale verden også. Og her må den norske staten mene noe, og så spørsmålet hvor mye av dette her skal vi akseptere som individer. Så hvis Norge mener at det ulovlig å sende sine DNA-data ut av landet, ja. Det greit, liksom? Det et godt spørsmål, og jeg tror vi kommer til å ha mange caser knyttet til for eksempel DNA fremover. Fordi det vi ser for eksempel kinesiske selvtester, det greit? Kinesiske selskapet er underlagt kinesisk lov. Kinesiske myndigheter har stor interesse av å kartlegge norsk DNA. Du har amerikanske selskaper som har veldig kommersielle interesser, som også samler inn DNA-informasjonen vår. Det greit. Jeg tenker, som første omgang da, så har vi jo et lovverk i dag. Og jeg skulle ønske at myndighetene våre ga ressurser
enda mer ressurser. Jeg vet at det et sånn evig spørsmål som politikerne hater å få, men altså ressurser til de tilsynene vi faktisk har. Vi har et datatilsyn i Norge, og vi har et forbrukertilsyn i Norge, vi har et konkurransetilsyn i Norge. Jeg kunne sikkert dratt inn andre tilsyn også som jobber med digitalisering, NKOM, Nasjonal kommunikasjonsmyndighet, Direktoratet for sikkerhet og beredskap. Er de rigget til å håndtere disse globale truslene som norske borgere og forbrukere utsettes for i dag? For da kunne jeg i hvert fall også lagt til rette for mer internasjonalt samarbeid mellom myndighetene. For da tror jeg faktisk vi kunne rydde opp i en del ting, og gjort det her bedre. For i dag vil jeg si et ikke fungerende marked. Vi som forbrukere innenfor tradisjonelle markedet kan jo sånn, nei, vi vil heller gå på Rema 1000, eller vi vil heller gå på ICA, vi mener kvaliteten er bedre. Men du vet at maten i utgangspunktet er trygg alle steder. Og så velger du basert på egenskaper som du kan observere, eller lese om, eller finne ut av gjennom å være en aktiv forbruker. For det hviler jo et ansvar på oss. Men hvis jeg går på butikken i dag, på XXL eller Elkjøp eller noe sånt, og skal kjøpe en sånn der spionklokke som er på meg, som skal hjelpe meg med å passe på helsa mi, så får jeg vite at batteritiden er en uke. Jeg kan dykke ned til 50 meter med den, uten at den sprekker. Men spør ikke om personen og sikkerhet. Og det her er et reelt case, så sender seg til vilkårene til produsenten. Og de er lange og vanskelige. Og det er ikke sånn når du går i en bilbutikk at du blir bedt om å lese BMWs tekniske manual før du tar kjøpet. Nei, bremsene fungerer, setebeltet fungerer, sort får vi tro, og at de tilfredsstiller grunnleggende krav til utslipp og så videre. Så vi må komme dit, tenker jeg, innenfor digitalverden, at du vet at det du driver med er trygt, og det er jo dessverre ikke nødvendigvis tilfelle i dag. Da. Selv om selvfølgelig det finnes masse aktører der ute som er seriøse og ordentlige. Men da skiller klinten fra veten, det er jo det som er vanskelig. Jeg har to jenter som lager seg amerikanske pannekaker, og nå serverer de mamma midt i opptaket. Nydelig. Så heldig du er. Ja, heldig. Du, jeg synes dette er veldig spennende, fordi vi kommer tilbake til denne ideen om hvordan regulerer vi ting hvor det flyter litt mellom det nasjonale og det internasjonale. Og der har regulatørene klødd seg i hodet også når det gjelder skatt. Ikke sant? Og hvilke krav kan vi stille til internasjonale arbeidsgivere for eksempel? Sånn som Uber eller Airbnb eller altså, og hva skal du hvis du jobber i Norge, og så jobber du for et norsk selskap i 3 måneder fra leiligheten din i Roma, hvordan fungerer det skattemessig? Ikke sant? Og vi er nødt til å finne ut av det virtuelle versus det fysiske, i forhold til også tilgang til data og sikkerhet. Og jeg synes det der eksempelet ditt med helseklokka, det kan ekspanderes til en liten chip som måler insulinet, eller pacemakeren, eller til Teslaen, som også samler masse data om deg. Og det legitime spørsmålet om, kan noen forsikre meg hva disse dataene brukes til, og at de bare brukes til akkurat det jeg er bevisst over, da. Så det å stille spørsmål er fint, og så må vi kanskje kreve at de som selger disse produkter, vet noe mer om det, men Finn, hva gjør vi da hvis vi kjøper ting på internett fra Amazon? Nei, det er en kjempeutfordring, og nettbutikker generelt er det, og butikker, fysiske butikker også, vil jeg si at kunnskapsnivået rundt disse tingene er veldig, veldig lavt da. Altså, jeg tror man trenger en helt ny tilnærming og ansvarliggjøring. Altså, hvis du tar et sammenligning, hvis du kreditkort for eksempel, der har du masse rettigheter. Hvis du bruker et kreditkort og du blir svindlet, det opplevde faktisk jeg her i vår, så har du rettigheter til å få pengene tilbake umiddelbart. Og kanskje kunne prøve å innføre en sånn lignende rettighet her, at hvis du i større grad ivaretar sikkerhet og personvernet, at hvis ikke det er tilfredsstillende personvern og sikkerhet på et produkt, så kan du få pengene tilbake. Så det er ikke automatisk i dag. Vi får caser på det støtt og stadig for brukere som er opptatt av disse tingene, og så går de til butikken og mener at det her er en mangel, eller det her er ikke tilfredsstillende, så får de bare blæ. Og så får du heller ikke informasjon på en god måte
om produktet ditt er sikkert eller ikke. Så her kan man på en måte vurdere å stille krav til butikkene, at de må gi bedre informasjon. Selv om jeg tror informasjon vil alltid være begrenset virkningsmiddel, men jeg tror det kan være disiplinerende for butikken, eller beskjeden, at de tvinges til å ha informasjon tilgjengelig. Og jeg tror du kunne luke at ganske mange tjenester bare ved å stille ganske strenge informasjonskrav. For da ville du funnet ut at veldig mange tjenester faktisk ikke tilfredsstilte de. Så det en måte å gjøre det på, da. Men du, når du kjøper et produkt, vanligvis så forventer du å lese litt om materialvalget og hva som er helseskadelig eventuelt i dette her, og det er vi vant til i matprodukter. Alle er må listes opp og så videre. Det er vi vant til i leker, for eksempel, at de må vise at det er ikke brukt feil maling og så videre. Men du hadde et eksempel med en dukke som hadde kamera og mikrofonopptak og det var ikke spesifisert noe særlig. De digitale spesifikasjonene da? Nei, og ikke hvordan datadelingen skjedde. Den casen der var jo et sånt skrekkeksempel på hvor galt det kan gå en leke rettet mot små barn som kunne ta opp og sende dataene til andre land og tredje aktører, markedsføring og de kunne hacke, så det var jo en sånn Pandoras eske av elendighet. Det som var gode nyheten knyttet til det, det var at det vekket opp politikerne i EU, for vi fikk jo med oss en haug med organisasjoner i Europa til å skrike ut om det her og i USA. Og nå har faktisk EU kommet de med lover knyttet til horisontal IKT-sikkerhet visst nok i høst. Og det som er litt gøy er at de faktisk siterer Forbrukerrådets rapporter på det som en av motivatorene til at de innså at de måtte ha sikkerhetsregler for tingenes internett, da, altså forbrukerproduktene. Og det mener jeg er kjempeviktig, fordi både på det individuelle nivået, som vi har snakket masse om, men også på det samfunnsmessige. Da ser jeg bare at jeg tenkte et ikke urimelig eksempel. Du får tilknyttet noe strømnettet, masse smartmålere, eller smart termostater inn i husene til folk. Hvis det er en sårbarhet der, da, så kan du som hacker for eksempel hacke 50 000 termostater på en kald vinterdag i Norge, skru opp temperaturen med 5 grader, eller 4 grader, eller 3 grader, så bukker strømnettet potensielt under. Og da har du et angrep mot kritisk infrastruktur gjort gjennom forbrukerdeviser. Altså, det her er jo igjen da, at politikerne har vel ofte sagt at det er kritisk infrastruktur, du må sikre kritisk infrastruktur, så tenker de fysisk, du må gjøre inn i statnett og på en måte sånn, og kanskje hindre at statnett blir hacket. Men det svakeste leddet er jo alle forbrukerproduktene våre som er koblet til nett, og som også kan brukes i det de kaller sånne DDoS-angrep, at du bare instruerer alle disse internett-dingsene til å angripe nettsider. Det har vi sett masse at printer her for eksempel har blitt brukt i hacking-angrep, og det er jo ikke det at forbrukeren vet en gang at det skjer, men at hacker har fine svakheter og bruker det på skala. Så her har hun jo... Jeg forteller deg om et eksempel hvor... en av de store bankene i England ble hacket, visst nok da, gjennom at en ansatt hadde puttet inn en sånn elektrisk sigarett til lading i PC-en sin, og den elektriske sigaretten var bestilt fra et eller annet sted på nettet via Kina da. Og, men altså, mulighetene er bare uendelige, ikke sant? Og vi kan ikke gå rundt uten å tørre å stikke i noen steder heller. Så kanskje vi må bygge inn mer immunitet i systemene våre? Jeg tror det vi ikke hadde, det vi oppdaget i denne, det vi kalte Kayla-saken, det med denne dokken, var at det fantes jo ikke minste krav for sikkerhet. Og det fantes ikke gode retningslinjer på personvern. Det blir heldigvis bedre, nå får vi heldigvis regler. Men jeg tror for eksempel en ting vi kunne gjort i Norge på det her, er at hvorfor er ikke offentlig sektor en bedre bestiller av IKT-sikkerhet, altså tjenester og produkter der de stiller krav til IKT-sikkerhet og personvern. Det er de veldig dårlige på i dag. Og hvis den får til det, så vil den jo få en leverandørindustri også som er bedre på å levere på det. Kostnaderne knyttet til IKT-sikkerhet og personvern vil garantert gå ned, for du kan bygge standardkomponenter. IT-selskapene som jeg snakket med sier jo at det har ikke blitt etterspurt sikkerhet og personvern i stor grad før. Og det er en dyr komponent å klistre på etterpå hvis du eventuelt tar hensyn til det. Så jeg tror igjen, det her er en sånn vinn-vinn-situasjon, men det offentlige må gå foran og kjøpe tjenester og betale for det som er sikre og mer personvernvennlige, da, så får vi også en bransje som kan levere det. Og det tenker jeg i et europeisk og globalt perspektiv kunne gitt norske bedrifter et konkurransefortrinn, for at de kan si ja, men vi leverer til norsk offentlig sektor hvor kravene til personvern og sikkerhet er strenge,
nå kan dere stole på oss, vi har gullstandarden her i Norge, og vi kan fortsatt levere digitale tjenester. Jeg tror det kunne blitt et salgsargument internasjonalt for norske bedrifter. Så jeg håper jo at vi kan skape en sånn vinn-vinn-situasjon, og ikke sånn der som jeg opplever av og til, åh, GDPR, så forferdelig. Ja, ikke sant? Ja, men altså, la oss se på mulighetene som ligger der, for jeg tror det er absolutt en mulighet, selv om GDPR på ingen måte er perfekt. Det er helt åpen på. Ja, men det jeg hører deg si, Finn, da, er at for det første må individet ta litt ansvar for å lære seg noen gode verktøy og tenke litt på digitale spor og rett og slett digitale verdier de etterlater seg. Og det er antagelig umulig å gjøre dette her helt lukket, men vi trenger i hvert fall ikke være helt naive på de dataene vi virkelig ikke vil skal slippe helt ut. Det er det ene. Det andre er... Og her er kanskje beste beskyttelsen å tenke litt gjennom hva man sier. Og ikke så mye digitale verktøy. Så har jeg hørt deg også si at fellesskapet må også levere noen felles prinsipper, noen form for tilbud eller et eller annet som gjør at for vi vet at våre valg påvirker andre, og vi kommer alltid til å ha litt forskjellige perspektiver på hva er godt nok å dele, hvor går denne grensa. Jeg husker at jeg som terminalvakt på mine studier i informatikk hadde en av mine beste venner. Han var ekstremt opptatt av åpen kildekode og åpne alt, og han mente at hans e-post burde være åpen til alle. Han ville være så åpen, ikke sant? Og det er greit det, men det påvirker hva jeg kan skrive til han, eller ikke. Ikke sant? Og det er litt sånn det er med oss koblet sammen i et nettverk, at det svakeste punktet vil påvirke oss alle sammen. Og så er det det nasjonale versus det internasjonale, hvor vi kan sørge for å beskytte egentlig våre borgere og våre forbrukere gjennom å sette noen krav til det som berører dem, men vi er nødt til å tenke internasjonal regulering. Mm. Fordi netthandel, fordi globale tjenester, og så videre. Mm, helt enig. Altså, det er et stort nasjonalt handlingsrom. Der håper jeg at personvernkommisjonens NOU som kommer i høst kan bidra til å vise at det handlingsrommet er stort og eksisterer. Og som sagt, vi må også jobbe aktivt opp mot EU, og passe på at de lovene som kommer der blir best mulig. Og der har jo også norske myndigheter sikkert en vei å gå, vil jeg tro. Du kan bare spørre deg kort, for du jobber også internasjonalt. Du er med i noen internasjonale personvern-type kommisjoner. Dette er veldig relasjonelt, tenker jeg. Altså, du er nødt til å finne de folka som kan det, og fortsette å prate med dem. Kunne vi vært enda mer aktive der? Altså, er vi aktive nok internasjonalt? Nei, jeg tenker vi kunne vært mye mer aktive. Og, altså, nå skal jeg ikke skryte av det vi har fått til i Forbrukerrådet, men vi har valgt å jobbe veldig internasjonalt. Og for eksempel når vi publiserer studiene vi gjør her i Norge, så gjør vi det på engelsk. Og så deler vi det med kanskje 20, 30, 40, 50 organisasjoner før publisering, sånn at de har muligheten til å reagere på det og få kunnskap om det. Og det har jo gitt oss en ganske sånn unik posisjon i Europa, hvor vi blir invitert inn i Europaparlamentet, inn i Europakommisjonen, til OECD og G20 har vi vært på, og vi er med på å sette agendaen. Og det tenker jeg norske myndigheter og norske bedrifter ikke burde være redd for å gjøre. Vi har masse å bidra med i Norge, men vi må gjøre det på en måte som ikke oppleves som på en måte belærende og bedrevitende. Og prøve også å komme inn på en måte der vi bidrar til fellesskap, og bidrar med løsninger, og bidrar med kunnskap. Så tror jeg det er et mulig, men det er en sånn liten mind, hva skal jeg si, vi må endre litt holdningene våre, og heller ikke anse EU som noe sånn umulig mastodont. Jeg er sikkert litt preget av å jobbe 5 år i Brussel opp mot EU, og jeg synes ikke det nødvendigvis er så veldig skummelt, men jeg tror vi kunne definitivt hatt en mer aktiv europapolitikk og tilstedeværelse der. Det, og nå som alt er digitalt, så er jo det enda enklere å få til. Veldig bra, Finn. Vi stopper der med vår leksjon 3 og møtes som et øyeblikk for vårt siste lille leksjon, og det er verksted hvor du skal hjelpe meg å prøve å gå denne smale stien mellom god nudging for å få folk til å bruke mest tid på læring og manipulasjon, hvor man ikke må gå for langt i å på en måte shame dem. Takk for nå. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech.
en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.